Du kan se Mickey Mouse fabelaktige eventyr hver dag på Disney Junior. Men nå kommer enda et magisk øyeblikk. Mickey gjør seg klar til piknik med vennene sine når han aktiverer professorens sterke nater og gjør racerbilen sin om til et monsterproblem. Mitt bananfullt milkshake, men fant ikke parkeringsplass. Hvor har jeg bilnøklene? Pass på, svarte gutter! Her kommer vi! Hva? Å nei! Mini, er du på vei? Dolly, er det du? Jeg hører deg ikke. Mini, hva sa du? Greit, vi ses snart. Må ha vært dårlig signal. Men jeg tror Mini og Mikke er på vei. Jeg kan ikke lage marshmallow-pølser før Mikke kommer. Det er favoritten hans. Se, her er en ny snarvei. Tipper den gamle veitunnelen for oss til piknikområdet på null tid. Jeg tror ikke det er en veitunnel. Vi kjører inn i en gammel gullgruve. Pass opp! For sent å stoppe. Håpe monster kan hoppe. Ubåtmodus aktivert. Fikk oss hit tidsnok til å ha piknik med vennene våre. Hvor har du fått tak i den, Mikke? Jo, det skal jeg forklare. Men aller først må vi tilbake til den supre pikniken. Ved å bruke den fabelaktige monstertrøkken til sin fordel, klarte Mikke å fyke gjennom Reservik akkurat i tide til pikniken med vennene sine. Se mer videre for enda et magisk øyeblikk, og du kan se Mickey Mouse fabelaktige eventyr på Disney Junior.